Nina, hun kom inn til Everjock, og hunden så ut til å fungere. Hundene så bra ut, men vi har to stykker som kanskje eller kanskje ikke må ut. Hun har en med en mulig skulderskade, og noe som kanskje et hånd, jeg vet ikke. Mm-hmm. Men resten så bra ut. Nina er i god form. Her er det hun er på timplan. Litt foran, kanskje. Ja, hun kom inn som nummer 10. Ja, rundt 10. Ja. Hvor det gikk på sjekkpunktet her? Var alt utstyr, sjekkposer til stede nå og... Ja, vi kunne vel ha lagt opp i litt mer rødspritt, men det skal vi ta på neste sjekkpunkt. Ok, så dere lærer underveis nå. Lærer underveis. Det er bra. Nina, hun sover nå. Jeg håper det. Hun har i hvert fall spist og er i bobilen, så forhåpentligvis så sover hun. Hvordan var turen over fra skogen bare? Det gikk veldig bra, men det var... Det gikk veldig bra, men det var veldig mye sukkersnø. Det var veldig tungt. Så jeg har satt ut en hund med skulderskade. En som heter Lusa. Hun har fått skulderskade. Ikke alvorlig, hun var i pikk fin. Nå har Nina vært litt uheldig og... Han har løpet i spannet, og han har vært så heldig å få seg et nummer, han der ene karen. Hun har vært parret flere ganger før, så hun vet hva det dreier seg om. Da blir det litt klikket for han i løpeturen. Hvis de parrer seg, så får jeg sokke dem. Nina, fått sove noe her i Leverjokk? Ja, en drøy time. Ok. Så du er kvikk og rask nå, en cowboystrekk? Ja, det kjennes godt nå, så sola kommer. Men Nina, du kjører fort. Ja, det har gått bra. Du har stor hastighet i sporet, og du kjører ikke for fort nå. Nei, jeg har faktisk bremsa veldig mye. Det er klart en god fort da går ned. Men det er vist lite snø på fredag, da kan vi fort. God tur, Nina! Ja, jeg er litt sur, mamma. Kos deg! Takk! Ha det bra! Ha det! Bye-bye! Bye-bye, Holger! Da forlater Nina sjekkpunkt Leverjokk, og ser ikke vi henne før da i Tana.